ønsker jeg deg velkommen til denne timen her, som omhandler rotasjoner i ryggsøyla. Men i tillegg til rotasjoner, så er denne veldig fin hvis den føler at den er litt overveldet. At det er mye som skjer, så er rotasjoner, og sånn som jeg har lagt opp klassen, så kan det være veldig fint, fordi du er nødt til å holde fokus på hva det er du gjør. Rotasjoner i ryggsøyla, tvister, det er veldig fint for fordøyelse. Og da, når vi nå går inn i den tida som vi er, så er det der med å holde fordøyelse i gang, og kanskje hjelpe til litt, som tvister gjør da, i overkroppen og i magen, så er det veldig fint å gjøre litt, kanskje hele, når du nå skal gå inn i jula, og det kanskje er mye tung mat. Så det er hva rotasjonen er veldig fint for. Når det er sagt, så ønsker jeg deg at du skal prøve å holde kontroll, eller holde kontakt med magemusklene dine. I tillegg så er det er veldig fint å holde litt igjen, sånn at du ikke går helt maksimalt ut i et utslag, men at du kjenner da at du heller holder igjen, enn at du går veldig, veldig djupt. Du skal sette deg til rette på matta di. Du skal ha fotene krysset hvis det er ok for deg, eller så bare strekker du fotene fram. Og så skal vi begynne med en pusteteknikk som er veldig fin for det å finne mer fokus og komme ned i kroppen sin. Den kalles for Ujjayi. Og du skal nå aller først, hvis det er ok, lukke øynene dine og slå blikket litt, eller slå blikket litt grann ned. Det er opp til deg. Men du skal begynne her nå, så skal jeg guide deg inn i den Ujjayi-pusteteknikken etter hvert. Så bare start her nå. Finn pusten din. Du puster inn og ut gjennom nasen. Prøv å kjenne etter om du finner noen bevegelse i ribbeinene dine eller magen. Og så kan du fortsette sånn som det her hvis du har lyst til det. Men du kan også begynne med det som kalles for en Ujjayi-pusteteknikk. Det er en seierspust, som det heter på norsk. Den lager en sjøaktig lyd. Og det er som om du bremser lufta på innpust og på utpust. Så du skal snøre igjen hersen din, og den lager en sånn her lyd. Så bare fortsett å gjøre denne pusteteknikken en liten stund til. Men jeg har lyst til å bare si det. Hvis dette er første gangen du gjør denne pusteteknikken, så kan det hende føles veldig unaturlig ut. Og det kan også hende at du snubler litt. At det blir litt i rykk og napp, og at det skjer ting i hersen din som du kanskje ikke føler du har helt kontroll over. Men det er helt vanlig. Dette her er muskler som også trengs å trenes for å få til å skape denne lyden her. Så bare fortsett en liten stund til.
Så hvis du har lyst nå, så kan du ta i bruk den her pusten videre inn i øvelsene som du skal fortsette å gjøre nå. Men du kan også gå tilbake til en mer vanlig, normal pust. Så det du skal begynne å gjøre nå, det å lage sirkler i brøstkassa di. Så gjerne gå over til høyre først med brøstkassa. Så kommer du fram, puste inn, puste ut, og så går du over til venstre og hele veien bak. Puste inn, kom fram, puste ut, og gå bak. Så fortsetter du sånn, lager store, gode sirkler med overkroppen din. Gjerne ha øynene dine lukka. Senke skuldrene dine. Og prøv å kjenne at du kan ha litt kontakt med magemusklene dine. Et par sirkler til den her veien her. Og så skal du endre retning. Så gå bak, over til venstre, fram og høyre. Du fortsetter i det tempoet og prøver så godt som mulig å koble pust og bevegelse i hop. Et par stykker til. Og så skal du komme tilbake til nøytral ryggsøyle. Herifra nå, pust i den løft, og så svaier du i ryggsøyla. Pust ut. Prøv å lage en kurve. Pust inn, løft og svaie. Pust ut og kurve. Pust inn, løft og svaie. Og pust ut, kurve. Prøv å finne mye bevegelse i ryggsøyla di. En siste. Ja, så kommer du tilbake til en nøytral ryggsøyle. Nå skal du strekke fotene fram. Så skal du ta med fotene så langt ut til siden som det er ok for deg. Og her kan det være fint å sitte opp på pleddet, men det er også veldig mange som liker å sitte ned uten pledd innunder. Kjenn etter hva som passer deg. For hvis du ruller litt bak i bekkenet ditt, så kan det være fint å ha pleddet innunder. Nå skal du gå deg selv fram, så langt fram som det er ok for deg. Så skal du bare være her i noen pust. Så skal du begynne å gå hendene dine og over kroppen, over til høyre foten din. Du prøver å komme så lavt ned mot foten som mulig her. Og nå så kan du gjerne tenke at tærne dine skal peke opp mot taket, knærne dine opp mot taket. Og så er det også en liten aktivitet i fotene dine. For hvis du slipper helt opp, så kommer tærne dine til å tippe mest sannsynlig fremover og inn mot metta. Så går du deg selv over til metta, og så over til venstre foten din. Prøv å komme over den. Så kommer du frem hele veien over til høyre sida. Og nå kan du lette høyre handa våre nedi, mens venstre handa de går opp mot taket. Så prøver du å komme over her. Enten så blir venstre handa opp mot taket, eller så letter du den for å komme over mot tærne dine, mot høyre foten. Da derifra så skal du komme deg hele veien opp til sittende, så pust inn, kom opp til sittende. Og så skal du komme tilbake den veien du kom ifra. Puste ut, kom ned hele veien fram. Og over til venstre foten din. Bare hold litt her nå. Venstre hånda nedi, høyre hånda går opp mot taket eller over hodet. Det er opp til deg. Hold i et par pust her. Puste ut.
Kom fram og ned. Pust inn. Kom hele veien opp til høyre. Pust ut. Kom fram og ned. Pust inn. Kom hele veien opp til sittende. Pust ut. Kom ned til venstre. Og fram. Pust inn. Kom opp. Høyre. Til sittende. Pust ut. Høyre. Kom fram. Pust inn. Kom opp. Hele veien. Siden at du har med deg magemusklene på det her, og du støtter så mye du ønsker med hendene dine. Og husk på det at du tar med fotene dit du vil ha dem, så de må ikke være noe veldig langt ut til siden hvis det ikke passer deg. En gang til. Hele veien over til venstre. Og så skal du avslutte. Når du kommer frem og ned, så hold du her, avslutter der. Tærn peker opp mot taket. Aktivitet i fotene dine. Og gå deg selv tilbake opp. Ok, nå krysset du fotene på et vis i sted. Nå skal du endre på kryssingen. Går du tilbake til å gjøre en svaj i ryggsøyla di. Pust i, pust ut, kurve. Pust inn, løfte. Pust ut, kurve. Fortsett et par ganger til bare. Så skal du komme tilbake til en nøytral ryggsøyle og begynne å lage sirkler med overkroppen din. Så gjerne gå mot venstre, så fram, høyre og bak. Pust inn, kom fram. Pust ut, gå bak. En siste sirkel. Og du skifter retning. Så skal du avslutte det her. Du skal komme deg til alle fire. Så hvordan du kommer dit helt opp til deg, gjerne flytt på pleddet hvis du bruker det. Men ha det tilgjengelig, for det kan hende du har lyst til å bruke videre nå. Alle fire her nå, og da skal du ta med deg høyre hånda på metta mellom hendene dine, så plasser den på metta der. Løfte venstre hånda deg, enten med fingertuppene eller med albuen opp mot taket. Puste inn, pust ut, tre den hånda inn under høyre, og bøy høyre albu. Pust inn, løfte og åpne i brystkassa. Pust ut, og tre inn. Pust inn, løfte og åpne. Pust ut, tre inn. Pust inn, løfte, åpne. Pust ut, tre inner. En siste gang. Hele veien opp. Og når du kommer ned nå, så legger du skuldra di nedi. Hauet nedi og flytter høyre hånda ut til siden. Kanskje det passer, eller er bedre å få litt større avstand mellom knærne, og da gjør du det. Nå kan du velge å være her, eller du kan ta med deg høyre hånda opp mot taket. Fortsett å holde her. Så skal du bruke høyre hånda di som støtte ned i gulvet eller matta. Og så skal du strekke høyre foten din opp mot taket. Og derifra trekke kneet inn mot deg. Puste inn, strekke foten bak. Puste ut, få den med ned mot deg. En siste gang opp mot taket. Og så skal du rotere tærn ut til siden, og så får du med foten hele veien ut til siden og ned i gulvet. Nå kan du se etter om du får til å ta tak med venstre fingrene inn i høyre tåa di, store tåa. Og så kan du løfte høyre hånda opp mot taket igjen. Få med høyre hånda tilbake ned i matta. Skyv deg opp og kom hele veien opp til å stå på venstre kneet. Og strekk hendene opp mot taket. Nå tar du med deg høyre hånda ned i høyre lår eller legg, og så strekker du venstre hånda opp og over. Fortsett å holde det. Pust inn, kom opp til metta. Pust ut, sende venstre hånda ned i gulvet. Løfte høyre hånda opp mot taket, og så kan du også, hvis du har lyst, løfte høyre foten din.
Hold bare litt grann her, kjenn at du kobler på magemusklene dine. Og så senker du høyre helt fram og ned I matta. Så skal du ta med deg overkroppen fram og over. Nå kan det være fint å ha noen ting innviller venstre hånda di etter hvert. Og da kan du bruke I bok eller I blokk. Men det går også fint å ha med fingertuppene dine. Du skal nå skifte deg fram sånn at du bøyer høyre foten. Kjem fram og opp med overkroppen og hendene. Puste ut, skyve deg bak. Prøv å folde over med overkroppen mot høyre foten din. Pust inn, kom fram og opp. Pust ut, skyve deg bak. Pust inn, kom fram og opp. Og pust ut, skyve bak. En siste gang, hele veien fram. Kom opp her, og så skal du bli her sånn. Så prøv å senke deg godt ned I venstre, eller med venstre hofte, fram og ned. Det går an å polstre bakerste kneet hvis du har behov for det. Nå skal du gå inn I en rotasjon, en twist. Så ta med hendene, handflatene fram om brystkassa. Så hekter du venstre albuen på utsiden til høyre lår og kne. Skal bare holde her et par pust. Koble på magemusklene dine. Pust inn, strekke hendene opp mot taket. Pust ut, få med hele overkroppen bak og over høyre foten, så du strekker høyre kneet til nå. Blokka innunder, venstre handa, hvis du har lyst til det. Og så skal du bruke høyre tommelen din inn I høyre hofta, sånn at du drar den bak og ned mot gulvet, og så kan du ta med deg høyre hånda opp mot taket. Prøv nå å være mest mulig over høyre foten din. Hold her. Ok. Derifra så skal du slippe begge hendene dine ned I matta. Du løsner høyrefoten din sånn at du stepper bak til en høy planke. Koble på magemusklene. Prøv å slippe hoften din ned. Løft litt I hodet, nakken din. Bare hold et par pust. Ja, så plasserer du knærne dine nedi. Kom til alle fire. Venstre hånda på midten mellom hendene dine. Pust inn, løfte høyre hånda opp mot taket. Pust ut, tre den innunder. Pust inn, løfte åpen. Pust ut, tre innunder. Pust inn, løfte åpen. Pust ut, tre innunder. To ganger til. En siste. Og så legger du skuldrene nedi. Hodet nedi. Litt større avstand mellom knærne dine. Og løfte venstre hånda opp mot taket. Så får du med venstre hånda tilbake ned I gulvet. Så strekker du venstre foten din opp mot taket. Pust ut. Få med kneet ned mot deg igjen. Puste inn, strekke foten opp mot taket. Pust ut, knene mot deg. En siste gang hele veien opp. Nå roterer du tærne ut til siden, så får du med foten hele veien ut til siden og ned I gulvet. Sånn at du kan strekke venstre hånda opp mot taket. Og bare hold her et par pust. Pust ut, venstre hånd tilbake ned. Pust inn, kom opp til stående. Pust ut, venstre hånda ned I låret ditt. Og strekk deg over mot venstre. Med høyre hånda di. Pust inn, kom opp. Pust ut, over til høyre. Du velger om du skal ha venstre foten nedi, eller løfta. Og så går hælen fram og ned I matta. Sånn at du kan komme over med overkroppen. Til venstre foten din, over den, med strakt kne. Så skal du skifte deg selv
fram. Puste inn, strekke deg opp mot taket. Pust ut, skyve bak. Og prøv å strekke venstre kne. Pust inn, kom opp og fram. Pust ut, skyve deg bak. Pust inn, kom opp og fram. Pust ut, skyve deg bak. En siste gang hele veien fram. Og da skal du bli her. Og ta med hendene ned til brystkassa. Hekte høyre albuen på utsiden til venstre kne. Og finn en rotasjon. Prøv å slippe høyre hofte ned mot gulvet. Pust inn, strekke deg opp mot taket. Pust ut, skyve deg bak. Nå skal du bli her. Det kan være fint å ha noe innunder høyre hånda di. Så høyre hånda ned i matta eller ned i bokeblokk. Så tar du venstre tommelen inn i venstre hofta. Trekk bak og ned. Og så løfter du den opp mot taket. Prøv å være over venstre foten din med overkroppen. Så skal du holde her i et par pust. Og så slipper du rolig opp. Du får med begge hendene dine ned i matta. Så lirker du venstre foten der. Så kom til en høy planke. Senker hoften din. Løfter litt i høy og nakken. Og nå tar du med knene dine ned i. Pust ut. Senk deg ned. Pust inn. Løft åpen til kobra. Pust ut. Slipper deg ned. Skyver deg bak og opp. Og finn hånden som skjer ned. Nå kan du gå litt på plassen hvis du har lyst til det. Du kan svinge litt med hoften din. Du kan stå helt i ro. Og så skal du på dette vis ta med deg foten opp til hendene. Og når du kommer opp dit, så kan du ta med deg boka eller blokka framom deg. Det går også helt fint uten hvis du ikke har noen ting til rådighet. Bøy lett i knene dine. Høyre hånda ned i boka eller blokka. Og venstre hånda går opp mot taket. Og da bøyer du i høyre kneet. Strekke venstre. Bare hold litt her. Lang ryggsøyle. Pust ut. Få med venstre hånda ned. Pust inn. Løfte høyre hånda opp. Og nå strekker du høyre kneet. Bøye venstre. Hold et par pust. Nå skal du skifte sånn ifra side til side. Samtidig som du skal prøve å koble pusten på, så pust ut høyre hånda ned. Pust inn venstre opp. Pust ut venstre ned. Pust inn høyre opp. Pust ut, slipp ned. Pust inn, løfte opp. Pust ut, slipp ned. Pust inn, løfte opp. Et par runder til. Nå en siste på venstre side. Og derifra så slipper du begge hendene dine ned. Flytter boka og blokka ut til siden. Folder godt over. Og derifra så skal du bøye knene dine og rulle virvel for virvel opp til stående. Ok. Du skal finne toppen til matta. Stortenn peker mot hverandre opp i rommet mellom hælene dine. Og så skal du prøve å finne en posisjon der du kan strekke deg godt opp mot taket. Åpen i brystkassa di. Hendene framme om brystkassa, der håndflatene møtes, eller er mot hverandre. Ok, neste innpust. Strekk hendene opp mot taket. Bøy litt i knene. Pust ut. Folde fram og over. Slapp opp i nakke, skuldre. Pust inn. Løft og rett ut ryggsøyla di halvveis opp.
Pust ut, slapp den ned. Hengen ned I steppefoten bak. Høg planke. Og knene eller strak vinyasa. Pust ut, slapp den ned. Pust inn. Løft og åpen. Slapp den ned. Skyver bak og opp. Og finn hånd som skjønner. Pust ut. Bli her et par pust. Og så skal du samle fotene bak på matta. Ikke noe opprommet mellom dem. Så løfter du venstre foten din opp mot taket. Og så tar du med foten fram og mellom hendene dine, om mulig. Gå litt grann inn med høyre foten din. Og så skal du ta med deg blokka på innsiden av venstre foten. Så ta med deg venstre handa ned I blokka. Så løfter du høyre hånda opp mot taket eller inn I midja. Ok, den her kalles for triangel, trikonasana. Skal bare holde den her I lite stund. Dette her en åpen posisjon. Etterpå så skal vi lukke den her, tviste den. Så prøv å ha sterke foten når du står her. Ok, så skal du slippe begge hendene dine ned I matta. Så skal du skifte vekta fram på venstre foten din. Så løfter du bakerste foten din litt opp. Og så får du til tærne til å peke fremover. Så slipper du foten tilbake ned I matta di. Så nå peker alle 10 tærne dine fremover. Det som om du står på togskinna. Og så skal du ha med deg. Blokka på innsiden av venstre foten min. Nå det høyre hånda som skal ned I blokka. Ok, sterke fota, strekke knærne dine. Prøv å rette ut I ryggsøyla. Og så tar du med deg venstre hånda opp mot taket eller inn I midja. Det opp til deg. Så da har du lukket denne triangelposisjonen. Tvista den, rotert den. Fortsett å holde et par pust til. Du skal nå fortsette videre til en liten balanse. Så da kan det være fint å ta med venstre hånda inn I midja. Så flytter du høyre hånda og blokka litt fram. Så løfter du bakerste foten din av matta. Nå skal du prøve å finne tilbake til denne rotasjonen. Så løfter venstre skulder opp mot taket. Behold venstre hånd inn I midja. Eller strekke venstre hånda opp mot taket. En tvista halvmåne. Ok. Slepp høyre foten tilbake ned I matta. Og nå folder du over fremste foten din. Bare hold her I et par pust. Aktivitet I knærne dine. Og derifra. Begge handflatene ned I matta. Steppe bak høy planke. Knæn eller strak vinyasa. Pust ut, senk den. Pust I løft og åpen. Finn med inn til hånd som skjønner. Pust ut. Par pust her. Sitte knokene opp mot taket. Gå fotene ihop, ikke opp I rommet mellom dem. Løfte høyre foten din så langt eller høyt opp mot taket du vil. Ta med foten fram mellom hendene. Juster litt I avstand. Tærne på bakerste foten peker litt ut. Blokka på innsiden av høyre foten din. Høyre hånda ned I det. Så løfter du venstre fingertuppen opp mot taket. Eller ta med hånda inn I midja. Det opp til deg. To strake knær. Sterke fota. Kjenn at du kontakt ned I matta. Du plasserer hodet der du vil ha det. Du kan se ned I gulvet. Du kan se opp mot taket eller rett frem.
så släpper du vänstra handen ner mot golvet, ner mot matta. Så ska du lyfta bakerste foten av så att du kan få all tid tän till att peka framover. Tar du blocka på insidan och nu är det vänstra handen som ska ner i. Och så tar du med enten höra handen in i midja eller upp mot taket. Det är upp till dig. En twista triangel. Fortsätt att hålla ett par pust. Okej, nu är det fint att ta med höger handen in i midja. Flytt blocka och handen lite fram. Så lyfter du bakerste foten din av matta. Så börjar du att lyfta höger skulder upp mot taket. Och kanske du också har lust att ha med höger handen. Den kan över och in i midja om du har lust det. Bara håll här ett par pust. Så släpper du vänstra fot ner i matta igen. Bägge händer ner i matta. Du faller fram och över höger foten din. Okej, placera bägge handflatan ner i matta. Steppa bak till en hög planke. Nu tar du med knäna ner eller strak vinyasa, pust ut, sänk den ner. Pust in, lyft och öppen till kobra. Pust ut, sänk den här bak och till hund som skiner. Bli här i ett par pust. Så kan du släppa knäna dina ner i matta. Så ska jag bara fortälla dig vad vi ska göra vidare. Vi ska göra en liten armbalans. Här är artigt att testa enten med en stol eller med en bag. Det bestämmer du. Jag ska bruka en stol så att du ser grejt hur du ska göra det. Men här är principen eller akkurat det jag ska göra nu med en stol. Det funkar att med en bag. Nu känns det att jag brukar främsta delen till stolen här. Bara så att du klarar över det att du kan snus mot det sånt. Nu ska du sätta dig ner enten med fotsålen i kanten med stolfoten dina eller i en vägg. Ta med händerna på sidan till hoften dina och så ska du snu dig runt så att ena handen tar platsen till andra handen. Och då har du mord hur lång foten din är, rätt och slett. Så det här var platsen där hoften min var. Nu har jag snudd mig runt så att jag kan lyfta mig upp till hon som ser ner. Och då ska jag ha foten min som cirka det stolfoten är, eller in i väggen. Så lyfta upp. Och så ska du ta ett steg upp, enten in i väggen eller in i stolen. Och så ska du pröva att lyfta upp så att du får 90 grader i hoften och att du har fotsålen upp i väggen. Nu kan du hålla här så länge du önskar. Okej, ett par pust. Okej. Gå ner. När du nu är färdig så ska du finna den här ungen eller barnet. Så knän gått ut till sidan, stort en mötes. Och så lägger du överkroppen mellan låren och då kan du sträcka hängen gott fram. Eller du kan stabla hängen och placera panna upp.
Så kan du bevege deg opp. Enten så har du vridt med veggen, eller så har du brukt en stol, så enten ta med matta tilbake til ut i rommet, eller flytt på stolen. Og så skal du begynne stående på toppen til matta. Du skal gjøre en balanse, så du kan stå på toppen til matta. Puste inn, strekke hendene opp mot taket, og så skal du sette deg ned på en stol her nå. Så bøy i hoften, bøy i knen. Prøv å se om du ser tæn dine. Du skal bare holde her en liten stund. Kobler på magemusklerne dine. Pust inn, kom tilbake opp igjen. Nå kan du ta med hendene dine ned langs med overkroppen din. Så flytter du venstre anken opp på høyre låret ditt. Bare fortsett å stå der du står. Jeg skal skifte litt, sånn at du ser. Og så skal det venstre kneet ditt gå ned mot gulvet. Nå kan du ha med hendene fram om brystkassa. Så setter du deg ned på en stol, akkurat sånn som du gjorde i sted. Hold balansen. Hvis du hyler, så kan hendene gå opp mot taket, eller til fingertuppene til skuldrene. Så holder du her. Hele tiden prøver å få med venstre kne ned mot gulvet. Og hvis du nå har lyst på en liten utfordring, så skal du ta med hendene fram om brystkassa di. Så skal du få med venstre albue ned i fotsålen, og så tar du med høyre albue opp mot taket. Løsne rolig, forsiktig. Kom hele veien. Og løsne venstre fot. Ok. Ta en liten pause. Skifte vekta over til venstre foten din. Ta med høyre ankel opp på låret. Sett deg ned og finn hendene framom brystkassa di. Bli her hvis du ønsker. Eller så strekker du hendene opp mot taket. Eller fingertuppene til skuldrene. Hvis du vil, bli med på en liten utfordring. Hendene framom brystkassa. Høyre albue. Ned i høyre fot, så er det. Hold her. Pust inn, kom hele veien opp. Pust ut, fin. Fjellposisjon, tadasana. På toppen, ta matta. Pust inn, kom opp. Pust ut, fall fremover. Puste inn, løfte, rette ut ryggsøyla halvveis opp. Puste ut, slipp deg ned. Steppe foten bak. Høy planke. Knærne ned eller strak. Puste ut, senk deg ned. Puste inn, løfte, åpne. Puste ut, finn hånd som skjener. Bli her i et par pust. Nå slipper du knene dine ned i matta, og så skal du prøve å sette deg ned på hælene dine med setet. Du skal ikke sitte her så veldig lenge, så du skal ta med deg høyre setet ned i matta. Stable fotene på siden av det her nå. Høyre hånda går bak deg, og så går venstre hånda til høyre kne eller lår. Løft godt i brystkassa, pust ut og roter rundt og bak. Så løsner du her nå, tar med deg venstre hånda inn i venstre leggen din. Høyre hånda går opp mot taket, og kanskje over mot venstre. Så du forlenger høyre sida her.
släppa o. Nu ska du få med dig vänstra fotsåle ner i matta. Vänstra knä pekar upp mot taket. Så ska du prova komma fram och över och kan bruka händerna dina som stöttehjul när du kommer fram och över här då. Så kan du välja att vara här. Håll den position sånn som du gör nu eller så kan du prova bätt eller bind händerna runt vänstra foten din. Och då ska du prova häkta så att du får fingertupparna eller fingrarna dina häkta. Håll position på samma vis. Och så släpper du roligt. Du ska nu ta med vänstra foten tillbaka ner så vipper du dig upp till mitten. Vidare över till vänster så vänstra sete går ner i botten. Stabla foten. Vänstra handen bak dig, höger handen på vänstra knä. Lyft gott i bröstkassa. Pust ut och rotera runt och bak. Släpper roligt och får med dig höger hånden in i höger läggen din så sträcker du vänster hånden upp mot taket och kanske lite över mot höger. Så släpper du upp. Du ska få med höger fotsålen ner i mattan. Knäet går upp mot taket så kommer du fram och över här. Hängen kan gå ut till sidan. Hvis du är löst så kan du ta med hängen runt och häkta fingrarna. Hel position på samma vis. Det är bara armen som gör något annorlunda. Och så släpper du roligt upp. Nu ska du få med bägge foten fram. Böjer du knäna dina för fotsålen till att mötas. Och nu ska du göra två varianter av din hevin här. Och det första så ska du ha foten långt ifrån dig. Så nu målar jag med albun in i magen. Och så tar du med foten helt fingertuppen dina. Händerna på anklarna dina. Lyft gott i ryggen. Pust in. Pust ut. Och så får du med toppen till huvudet ner mot fotsålen dina. Så ska du hålla här lite grann. Ja.
rolig. Begynn å bevege deg opp til sittende. Så skal du dra med deg fotsålene mot deg så mye du bare greier. Hendene kan være rundt tærne dine. Så skal du bare vefte litt med knærne her, som en sommerfugl. Slapp opp. Så går du deg selv fram og over, så langt fram det går med overkroppen. Gå da tilbake opp til sittende. Samle knær. Og så skal du gå deg selv på baksiden av lårene til liggende på ryggen. Så da kan du trekke med deg knærne opp mot brystkassa. Kanskje å rugge litt fra side til side. Så skal du beholde knærne høyt opp mot brystkassa, så tipper du fotene dine over til høyre siden. Så tar du med deg hendene framom deg. Så skal venstre fingertuppene opp mot taket, og så skal de gå hele veien bak og ned. Kanskje de lander ned, eller kanskje handa lander ned i gulvet. Hvis ikke, så kan det være fint å ha et pledd innunder. Noen synes også det er helt ok at armen svever, men kjenn etter hva som funker for deg. Så skal du bli her en liten stund. Så trekker du med deg begge knærne opp mot brystkassa igjen. Sånn at du kan tippe dem over til venstre. Da får du med deg hendene framom deg, og så går hele hånda opp mot taket, hele veien bak. Finn denne universaltvisten. Så trekker du med deg begge knærne opp mot brystkassa. Du lager deg selv som en liten ball. Så kan du velge nå om du ønsker å bevege deg litt mer. Ha på deg klær og forskjellige sånne ting, sånn at du kan gjøre det mest mulig behagelig for deg selv inn i en avspenningsposisjon som du nå skal finne. Du kan strekke fotene lang, du kan ligge strak på matta. Hendene langs med overkroppen og håndflatene opp mot taket. Du kan bøye knene, sko dem mot hverandre. Eller et siste alternativ.
det å legge det over på høyre siden fosterstilling. Du arrangerer deg sånn som du har lyst, og det passer deg I dag. Jeg skal sitte mens jeg skal guide deg litt inn I denne avspenningen her. Så når du har funnet en måte å ligge på, så kan du lukke øynene dine eller gjøre blikket ufokusert. Så prøver du så godt du greier å slippe opp I kroppen din, lett den får bli tung. Så skal du finne pusten din. Bare legg merke til at du puster inn, og at du puster ut. Så kan du også legge merke til hva som skjer I overkroppen din når du puster. Når du puster inn, så utvides overkroppen din, og når du puster ut, så kommer den tilbake inn og ned. Så bare legg merke til de små bevegelsene som får skje I overkroppen når du gjør det her. Og når du gjør det her nå, så kan du på utpust prøve å gi slipp på spenninger som du har I kroppen din. Du kan også prøve å gi slipp på hvis det noen følelser som dukker opp I kroppen din, bare gi slipp på dem også. Og I tillegg så kan du prøve å gi slipp på tanker som eventuelt dukker opp. Så puste inn, pust ut, gi slipp. Pust inn, og pust ut, gi slipp. Og på hvert eneste innpust så kan du se for deg at du skal fylle på med noen ting. Så det kan være en følelse, eller en tanke, eller noe du ønsker mer av I livet ditt. Så du kan puste inn ro, for eksempel. Og pust ut, gi slipp. Så kan du fortsette med det ene ordet eller den ene følelsen. Men du kan også skifte. Så du kan puste inn glede hvis du ønsker deg mer av det. Og så kan du puste ut og gi slipp. Så kan du fortsette sånn. Du fyller på innpust. Og på utpust så gir du slipp. Så skal du holde på sånn I noen minutter til. Hvis du kjenner det at du går litt tom av ting å fylle på med, så det jo ingenting I veien for å fortsette med ett ord I lang tid, for å se om det kanskje gir noe endring I kroppen din. Så du fortsetter. Jeg kommer til å si ifra når du kan begynne å bevege på deg igjen.
så kan du rolig begynne å bevege på fingrene og tene dine. Så fortsetter du å bevege deg litt sånn som det passer deg. Du kan strekke deg, du kan dra knen mot brystkassa di, sånn at du kommer litt mer i gang. Så kan du videre rulle deg over på høyre side av fosterstilling. Ta en liten pitstopp der. Derifra så skal du komme deg opp til sittende og finne en måte å sitte på som funker for deg. Og når du kommer opp til sittende, så tar du med hendene fram om brystkassa di. Lukke øynene dine og bare ta noen sekunder her, der du sitter helt i ro. Kjenne etter hvordan kroppen din er akkurat nå. Så kan du gjerne sende en takk til deg selv for at du har gjort dette her. Og så skal vi si takk for i dag. Så takk for i dag. Og takk for at du var med og gjorde dette her i dag med meg.